Velkommen. I dag skal vi i Skiforbundet presentere den egentlige grunnen til at vi ikke støtter X Games. Se på han her. Se. Bare trikser rundt og har det gøy. Helt uten bekymring. Så se her da. Hun har nettopp fått vite at hun kom på siste plass, og så smiler hun. Åpenbart høy på hasj og kokain. To gutter som klemmer. Fra forskjellige land. Nei, om man skal vinne, så er det en skikkelig dårlig strategi. Men se på Northug da. Her har vi en sunn og oppegående rollemodell, ikke sant? En ekte vinner. I motsetning til de her. Og disse plaggene er jo ikke noe aerodynamiske. Pappa, jeg vil bare ut og henge litt med vennene mine I bakken. Kan jeg få gå nå? Hvorfor all den der triksingen? Altså, hva med å hoppe langt? Så vinner vi mer. Du så jævlig taper. Du er en taper. Lenge leve langrenn!